Hallo sammen, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så skal jeg ha en Q&A, som jeg har hatt for en veldig god stund siden. Det er kjempe lenge siden jeg har hatt en Q&A sist. And excuse my hair, I have my cozy sweater on, and it's time to fall. It's time for a fall. Okay. Dere spurte meg på Instagram på den usensurerte brukeren min, som heter Usensurert Amalie. Hva skal jeg si mer enn det? Det er en litt sånn privat bruker som dere kan bare lese av og kjøpe. Yes, da kan vi bare starte. Jeg kommer ikke til å ta sånn screenshot av spørsmålene, fordi det er sikkert mange som ikke vil være med på en video, så da tenker jeg ikke gjøre det, siden jeg ikke sa ifra om det, så... Hvis du skulle dratt et sted i verden akkurat nå, hvor ville det vært? Bora Bora. Har veldig lyst til å dra til Bora Bora. Beskriv Donald Trump med tre ord. Selvopptatt, arrogant og umenneskelig. Det er det han er. Hva er det beste med å bo i re? Altså, egentlig, hva er det beste med å bo i et høl langt utenfor byen som ligger på landet? Hva er det beste med det? Det beste er at det er ikke så mange folk. Det er ikke en sånn stor by, så det er veldig deilig og det er veldig fredfullt her. Og i hvert fall der jeg bor, jeg har ingen naboer nesten, og det er så deilig. Så hvis jeg flytter til Oslo en gang, wish me good luck. Har du noen gang gått lei av YouTube? Nei, det har jeg ikke. Men det er noen ganger jeg har følt at det kanskje nå trenger en liten pause. Og da har jeg tatt en... jeg har ikke tatt noen veldig stor pause, men jeg har bare ikke jobbet med YouTube den dagen, eller de neste dagene. Jeg synes det er viktig at hvis jeg selv blir sliten, ikke bare av YouTube, men alt annet rundt, så er det veldig viktig at jeg kan ta meg noen minutter eller noen dager og bare shoppe litt. Så jeg har aldri gått lei av YouTube. Det er bare kanskje noen ting jeg har gått lei av, eller som irriterer meg litt, men det er jo en annen sak. Hvor lang tid bruker du på å redigere videoene dine? Ok, det her er veldig forskjellig. Jeg kan bruke 2 timer til flere dager og flere uker. Ikke sånn i strekk, men liksom på å planlegge alt og gjøre alt ferdig og sånn, ikke sant? Nevn en video du aldri kommer til å lage. Sminkekolleksjon, oi. Sminkekolleksjon. Altså, jeg vet det er så mange av dere som har lyst til å se det, men nei, det skjer ikke. Unnskyld, det skjer ikke. Og jeg har ikke tenkt å sitte og forklare det her for 10.000. gang. Jeg tror noen har misforstått her litt. Hvor lenge har du vært på YouTube, og kan du fortelle da du var med i Jakten på kjærligheten? Jeg tror de to tingene der var litt, jeg har aldri vært YouTube, og jeg har aldri vært med i Jakten på kjærligheten. Jeg lagde en parodi. Hva er det beste med å være en YouTuber? Ok, jeg føler jeg svarer det her hver gang, men det beste er responsen dere, og at jeg kan uttrykke hobbyen og interessene mine med. Det er som 50.000 folk, oh my god, det er jo flere, men som abonnerer på meg, som fast. Oh my god. Hvordan humor har du? Jeg har en blanding av veldig tørr og dårlig, og veldig intern humor. Jeg kan si noe, og jeg kan sitte og le på meg selv, av en ting venninna mi sier til meg, og ingen andre skjønner hva det er, og jeg holder på å drite på meg latter. Jeg kan også si en dritdårlig vits som er så tørr, at Sahara vil ha tilbake sanna si. Og sitte og grine av den, fordi jeg ler så fælt. Så ja, jeg er en god blanding. Godt å blande. Hvordan redigerer du introen din på alle videoene dine? Det kommer jeg aldri til å fortelle dere. Det er sikkert mange som finner ut av det, og finner dupes eller måter å gjøre det på. Men jeg vil ikke dele hvordan jeg redigerer videoene mine, fordi det er noe av mitt eget, som jeg helst vil holde for meg selv. Og dere kan gjerne kalle meg ego, men hvis dere er YouTuber selv, så skjønner dere veldig godt hva jeg mener. At dere vil ikke at andre skal ta ideene dine. Og det er veldig vanskelig når jeg legger det ut, men rett og slett å gjøre det du gjorde selv. Så, nei, det er min lille hemmelighet. Hva vil du kalle fansen din? Vet du hva? Jeg vil ikke kalle dem noe. Den heter Olsen Band. Hva fikk deg til å farge håret? What do you mean? Altså, jeg har ikke hatt veldig mange farger på håret, men jeg har hatt veldig mange forskjellige nyanser. Men grått hår vil jeg ha, fordi jeg synes ikke selv at jeg kler varmtoner i håret mitt, så derfor vil jeg ha grått hår, og ikke fordi alle hadde grått hår. Nei, det var fordi jeg selv føler jeg kler det mye bedre enn varmblont, og jeg vil være litt ghetto. Hvorfor var du YouTuber? Hvem vet? God chose me to be. Neida, nå må jeg gi meg her. Jeg skjønner ingenting. Hvorfor sier så mange? Hvordan var det å være med på Jakten på kjærligheten? Fortell deg at du var med i Jakten på kjærligheten. I have never been in Jakten på kjærligheten. I made the parody myself. Hvor høy er du? Det er veldig mange som spør om hvor høy jeg er. Jeg svarer så å si hver Q&A på det, tror jeg. Men jeg er 1,65. Not any taller, not any smaller. Det er veldig mange som møter meg i virkeligheten og bare...
Oi, jeg trodde du var høyere. Jeg bare, ja, jeg vet, jeg hører det hele tiden. Men jeg liker å bli kalt liten. Hvis du kunne bodd et annet sted enn i Norge, hvilket land vi ville bodd i? Jeg ville enten bodd i Miami, Los Angeles, eller Spania. Nei, jeg vet ikke helt det. Er det vanskelig å ikke være mainstream? Det betyr at hun mener jeg ikke er mainstream. Nei, men noe av det verste jeg vet er å være mainstream. Og det er sikkert masse jeg gjør, og masse jeg har som er mainstream. Men tinga jeg gjør, tinga jeg kjøper, tinga jeg lager, er fordi jeg synes det er gøy, ikke sant? Jeg synes det er fint, jeg synes det er morsomt. Så jeg driter i om det er mainstream. Men det er visse ting jeg ikke gjør, fordi jeg synes det er så sykt mainstream. Så ja, thank you. Thank you. Hvor vil du bo om 5 år? Jeg tror jeg bor i Oslo, men jeg vet ikke. Kan hende jeg bor i Drammen, kan hende jeg bor i Bergen, kan hende jeg bor i Stavanger, kan hende jeg bor overalt. Kan hende jeg ha med meg litt av campingen og kjøre rundt over hele Norge, hvem vet. Det er party. Hva er det verste med å være YouTuber? Ok, det verste er vel egentlig det at man må være veldig sikker på hva du sier. Folk bryr seg veldig mye om privatlivet ditt. Jeg trenger ikke å dele så mye av livet mitt. Eller altså, jeg trenger ikke å dele den tingen folk spør om. Folk skal blande seg inn i alt du gjør, og alt som skjer med livet ditt. Det er litt slitsomt, og det er en ting som er slitsomt er at folk tror jeg kan alt. Folk tror jeg er Google, og det er jeg ikke. Hvor gammel var du da du fikk ditt første ordentlig kyss? Altså, med en du virkelig likte? Jeg vet ikke. Jeg har kysset så mange her i livet, at det er veldig vanskelig å holde tellingen. Det er liksom, jeg vet ikke. Jeg tror ikke jeg hadde et ordentlig kyss. Er du synsk? Nå får jeg den følelsen. Her har det vært noen. Her har det vært noen, og her har de ikke hatt det bra. Lil Bandress, det er meg. Kan du ha tour rundt i Norge hvor fans kan møte deg? Altså, sånn som Selina Agnes rimer. Jeg har veldig lyst til å få det til, men jeg går på skole, så det er veldig vanskelig for meg å få det til. Så jeg tenker heller at hvis det skulle skje, så måtte det bli etter at jeg var ferdig med videregående. Har du eget bad på rommet? Nei, det har jeg ikke. Jeg har nesten eget bad, men hele familien kan bruke det, men det er mest jeg som bruker det. Og det er liksom ut av rommet mitt, gjennom meg stue, og så inn på badet. Er foreldrene dine bønder? Du burde ha skrivet det med en ND. Mamma er bonde, pappa er ikke så bonde. Hvorfor begynte du med Musical.ly? Ok, det er veldig mange som har spurt hvorfor jeg begynte med Musical.ly, eller på en positiv måte da folk spør. Og det var fordi jeg syntes det var veldig gøy, men jeg har hatt en sånn synspunkt på Musical.ly, at det er helt forferdelig cringe og flaut og kleint å se på. Og nå har jeg blitt en av dem. Bare ikke følg meg hvis dere synes det er kleint. Jeg har bare veldig fritidsproblemer, og det er helt forferdelig. Nei, men jeg bare gjør det fordi jeg synes det er gøy. Jeg prøver ikke å få det til å være så kleint. Jeg prøver mest å ha sånn humorrelatert. Men det er litt lett å bli dratt med i den kleine bølgen. Velger du klærne du får sponset av Junker, Shein, Roomvi og sånt selv? Jeg velger ut klærne selv, ja. Hvis ikke så hadde jeg aldri gjort samarbeid. Fordi jeg tar ikke sjansen på at folk sender meg klær jeg ikke kommer til å like. Jeg vil velge ut klærne. Altså, det er mye mer ekte for meg om jeg kan velge ut klær fra Junker. Vise dem til dere og si min helt ærlige mening, fordi det er noe jeg har kjøpt og noe jeg gleder meg til å få. Så ja, jeg velger det selv. Jeg får en sum som jeg skal velge klær for, og så viser jeg det. Så ja, jeg er veldig fornøyd med Junkyard, og jeg har ikke hatt andre klessamarbeid etter liksom, jeg startet med Junkyard, sånn egentlig. Hvilke kamera filmer du med? Hvis dere lurer på sånn, hvordan studiolys, hvordan kamera jeg har, sånne ting, så står det i infoboksen under. Jeg vil anbefale dere å sjekke ut infoboksen før dere spør om noen spørsmål, sånn egentlig. Fordi det står veldig mye nyttig info under her. Hvorfor valgte du å starte med YouTube? Jeg valgte å starte med YouTube fordi jeg startet sånn useriøst. Når jeg startet med YouTube, så var ikke YouTube en egen greie sånn egentlig, i hvert fall ikke i Norge. Da var det litt sånn sminkevideoer og man postet videoer via bloggen, sånne ting. Så YouTube var egentlig bare et hjelpemiddel for å legge ut videoer på bloggen sin og sånn. Det var litt sånn andre ting, men jeg var ikke så veldig involvert i hva YouTube var da. Og jeg kan si at jeg har vært litt fra starten da, før det hele YouTube-greiene begynte i Norge. Det er jeg ganske stolt av. Men jeg startet jo ikke ordentlig før 2014, og da var det jo på vei opp å bli YouTube var liksom på vei opp. Men jeg startet fordi jeg synes det var veldig gøy. Blir du sponset ofte? Alt om sponsing og sånn, jeg har laget en helt egen video på det, som jeg laget i sommerferien. Så jeg linker den under, det er mye lettere om dere bare ser den videoen i stedet for at jeg svarer på det nå. Hva gjorde du når du ikke hadde YouTube? Ja, hvem vet. Hva gjorde jeg da? Jeg var mest sannsynlig veldig sosial. Hvor mye bruker du cirka på sminke? Ikke en dritt. Mye jeg bruker på sminke, altså hvordan da? Hvor mye penger jeg bruker på sminke hele tiden? Hver måned, hver uke? Jeg kjøper egentlig ikke så mye sminke, for jeg har veldig mye fra før. Nå er det mer sånn at jeg kjøper det hvis jeg har veldig, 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 veldig lyst. Eller hvis
Jeg trenger profil. Hva heter Spotify-lista min? Den heter My Kind of Drug, og den er by Amalie Olsen Gjersø. Så det står link under her. Hvilket ord hater du mest? Jeg hater brø. Åh, når folk sier sånn brø. Jeg bare jeg hater det ordet, og jeg synes det er så for jævlig å høre på. Unnskyld meg, men det ordet der, brø. Det er greit å si bro, holla bro, holla bro. Brø, brø, brø. Unnskyld. Hvordan er det å være deg nå? Hvordan er det å være meg nå er at jeg kan være litt stresset. Jeg kan være veldig glad. Jeg kan være litt lei meg. Jeg kan være kjempeivrig. Jeg kan være kjempeglad. Jeg kan være veldig irritert. Jeg kan være alt mulig. Altså, livet mitt er fylt med veldig mye. Og det er ikke alltid det er så lett å takle alt som skjer. Som YouTube, skole, venner, familie, oppgaver, ting du må gjøre, plikter, sånne ting. Det er sykt mye, men det er veldig fint. Men det er visse ting som er litt irriterende, andre ting er veldig morsomt, sånne ting. Livet er en dag, bærebærene. Når begynte å bli interessert i Adidas klær? Vet du hva? Det var sånn 2 år siden, hvor jeg bare, wow, Adidas har så fine klær. Men det er ikke Adidas som er, jo, selvfølgelig elsker jeg merke Adidas, men det er ikke det som er my heart. Det er liksom hele den stilen, den street-stylen som er, jeg blir så tilfredsstilt av å se på den stilen med bilder av den. Og når jeg har klær med det, jeg føler meg så bra i sånne klær. Og jeg bare elsker livet. Hva er planen når du er ferdig med videregående? Planen er å ta en stor dose med friår! Jeg vet ikke hvor mange friår jeg kommer til å ta, jeg vet ikke om jeg kommer til å ta ett. Jeg vet ikke om jeg kommer til å studere, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvor jeg kommer til å være om 1 eller 2 år, 1,5 år. Tiden bringer, men jeg vet at jeg skal ta meg et friår. Siste spørsmålet jeg kommer til å ta er, angrer du på at du klippte deg? Jeg angrer ikke på at jeg klippte meg i det hele tatt. Jeg har veldig lyst til å klippe meg litt mer. Jeg synes det er så mye deiligere å ha kort hår. Det ser mye friskere ut. Og jeg bare, jeg elsker deg og giller deg så jättemycket. Takk så jättemycket for at ni tittade på den här videon. Och gärna ge en thumbs up hvis du likte den och tyckte om den. Gärna lägga en kommentar i kommentarfältet. Och ja, jag hoppas att ni verkligen gillade videon som sagt. Och vi talas i min nästa video. Hej då! Vi tog den på svensk om det var ordentligt. Okej, ha det!